Da begynner vi neste time, og vi så på varians. Vi skal se på noen regneregler I den sammenheng. På side 142. Oi, sant. 5, 2, 3, noen regneregler. Noen regneregler, side 142. Men før vi går på side 142, så har jeg lyst til å se på side 140 på varians. Så slår jeg opp på side 140, bare en liten oppsummering av forrige time. Det som står på side 140, det det at varians gitt ved dette uttrykket. Det forventning av error I andre. Det en definisjon, så hvis dere vil, så kan dere skrive def der på side 140. Om dere har lyst, så kan dere skrive def der nå. På den ligningen der på side 140, def på 513. For dette definisjon. En alternativ måte å skrive dette på, det her. Dette en alternativ måte å skrive definisjonen på, og om du skriver på den ene eller andre måten, det bestemmer dere selv, men det her på en måte litt enklere å forstå, for da det error I andre vekta. Og dere som husker den generelle sammenhengen mellom standardavvik og varians, det definerte vi I kapittel 1. Noen som husker den generelle sammenhengen mellom standardavvik og varians? Ja, jeg vil faktisk før vi vil gå på side 141, før vi går hit nå. Vi vil faktisk gå på side 141 og fortsette litt på varians, beklager. Da var det en setning på side 141. Få en liten kommentar før vi går over til regnereglene. Setning, side 141. Det vi så på I forrige PowerPoint var en definisjon, men det her en setning, nemlig at varians kan skrives på følgende måte, og det må bevises. Sånn som dette. Det her en læresetning, men vi hopper over beviset her. Bevis hopper over. Men for dem av dere som hadde matematikk I fjor, så hadde vi første, andre og tredje kvadratsetning. Husker dere det? Og det en av kvadratsetningene vi bruker for å omskrive, så kommer vi frem til dette. Det tre linjer med regning, men det litt teknisk. Og dette her ikke et matematikkurs, det et statistikkurs. Derfor så hopper vi over det, men det veldig sunt å bruke andre kvadratsetning. Og derfor kan dere se I læreboka om dere vil. Men jeg har ikke tatt det med I kompendiet. Legg merke til hva dette sier for noe. Dette sier det at det å ta variansen, dette en setning. Altså vi må starte med definisjonen, det liksom tidenes morgen. Så starter vi med definisjonen, da vi på trygg grunn. Og så gjør vi 3-4 setninger med regning, så kommer vi hit. Og dette sier at det å ta variansen av en stokastisk variabel samme som å ta forventning av variansen, nei, av stokastiske variabelen I andre innenfor, minus I andre utenfor. Og så det jeg skal skrive opp nå kun en huskeregel, og har egentlig ingenting med matematikk å gjøre, men jeg vil skrive opp lær, det lik x innenfor I andre, minus x utenfor. Det bare en huskeregel, altså. I andre.
x innenfor i andre, minus x utenfor i andre. Og jeg kan ikke skrive sånt i et kompendium, det går ikke an, men dette er en huskeregel. For her ser vi at x'en er innenfor, og her er x, nei, i andre er innenfor. Skal vi se, kan vi skrive det her på en litt mer presis måte. Det er toertallet som er innenfor og utenfor. Så jeg vil skrive her om litt annerledes. Jeg var litt rask. Beklager. La oss skrive noe mer fornuftig. Det er jo toeren som er innenfor eller utenfor. Hva foreslår dere her? Toeren innenfor i andre, minus toeren utenfor i andre. En litt mer presis huskeregel. For der ser vi toeren er innenfor parentesen, og der her nå ser vi at toeren er utenfor. Og forskjellen mellom innenfor og utenfor, det er variansen. Og så tar jeg en definisjon. Kaller S til D avvik. Og sammenhengen mellom varians og standardavvik, er noen som husker det i hodet? Skal vi klodde her på den halvmatematiske formelen? Er noen som husker det? STD avvik. Skal vi se. Nå kommer jeg fort utenfor videoen her. STD avvik, hva er det lik? Standardavvik er lik. Ja, rota av varians. Standardavvik er like rota av varians, og det gjelder både kapittel 1 og kapittel 5. Så det vi kan skrive her, det er det vi kaller sigma, lille sigma. Og da skriver jeg en sånn hakeparentes x, for dette er i forbindelse med stokastiske variabler. Det er per definisjon, og da skriver vi ofte tre streker der. Og nå skriver vi bare en def. Det er kvadratrot av var av x. Så har vi den ene, så har vi også den andre. Men for å skille kapittel 1 og 5, så bruker vi empirisk standardavvik kapittel 1, og her bruker vi bare standardavvik uten noe som helst. Så vidt vi er litt presis i kapittel 1, så bruker vi empirisk varians, empirisk standardavvik. Mens her bruker vi bare varians og bare standardavvik. Det er for å skille litt. Det ene dreier seg om observasjoner, det andre dreier seg om stokastiske variabler. Observasjoner, stokastiske variabler. To businesser, to situasjoner, sånn som vi så på i forrige time. Og da, dette er en formel vi skal ha og bruke litt i øvingene, og da skal vi gå til det jeg skrøyte på med at vi skulle gjøre, nemlig noen regneregler på side 142. Så da kan vi slå opp på side 142. Jeg bare visker ut dette her så vi får en regntavle. Noen regneregler, og de skal jeg bare skrive opp uten bevis. Men det er et eksempel i kompendiet, som tar for seg det her, et enkelt eksempel som illustrerer den. Fordi at det å bevise dette her blir veldig mye tekniske formler med summeringstegn. Men jeg skal gå gjennom den. Formlene med, sammen med dere. Men det å gjøre beviser er veldig teknisk. Og det blir mye summeringstegn. Og siden dette er et statistikkurs og ikke et mattekurs, så det viktigste for oss er å forstå formlene. Og så får det tekniske utledninger. Var det noe som kom etter hvert? Forventning. 5, 2, 3,
egne regler. Er det noen som forstår hva det her betyr, eller kan gjette hva dette betyr? E av A er lik A, hva det betyr? Hva er A her? En stor eller liten bokstav? Er A en stor eller liten bokstav? Liten, ja. Hva det betyr? Er det en stokastisk variabel, eller er det en konstant? Konstant, ja. Så hvis vi skriver det her, litt kladd på siden, at det står vel ikke her faktisk i A er lik konstant. Og det samme med B, som vi har senere. A og B, konstanter. Så hva er forventningen av en konstant? Har en konstant verdi? Den har jo bare konstant verdi, sånn som dette. Har den noen variasjoner? Nei. Man har noen forventninger. Forventning til en konstant, 37 for eksempel, det er verdien selv. Så forventningen til 37 er 37. Altså forventningen at det er en ikke-stokastisk størrelse, i dette tilfellet en konstant, er bare konstanten selv. Så forventningen av 37 er 37. Forventning av A pluss X. Dette er en stor bokstav, stokastisk variabel. Dette er en liten bokstav, konstant. Så det her er faktisk, vi kan skrive en mellomregning hvis dere vil, men jeg skriver først på tavla, så kan dere velge selv om dere vil skrive det inn eller ikke. For dette er såkalt additiv egenskap, det betyr at dette er samme som e av a pluss e av x. Så hvis vi ser på dette som en lineær operator, så betyr det at e-en skal virke litt forenklet sagt, og det er egentlig litt rett det, men det som har som en huskeregel, at en er en operator, forventningsoperator om du vil. Og den definerte vi i forrige. Og hvis vi bruker på en måte pilmetoden, som en huskeregel, så betyr det jo at en skal virke på A, og deretter skal en virke på X. Så da får vi først her, E av A er den, og så pluss, det er en plussen der, E av X. Ja, men hva er det her? Hva er forventningen av en konstant? Det er konstanten selv. Med andre ord, nå tar vi ekstra pilene igjen da. Vi synes det kanskje blir litt forstyrrende. E av A pluss X, det er bare lik A pluss E av X. To strekk foran og to strekk bak. Det å lage seg sånne huskeregler gjør at denne regelen her blir litt mindre kryptisk. Fordi at mange sier at det er fryktelig mange formler i dette kurset her, greier ikke å huske på noen. Ja, det er kanskje rett det, men da har jeg to ting å si. Punkt 1. Vi har dem tross alt i formelsamlingen, som vi får lov å ha på eksamen. Punkt 2. Og hvis vi forstår formlene, og lage oss egne huskeregler, sånn som for eksempel det her, sånn halvveis utledning. Da skjønner vi egentlig hva som foregår behind the scenes. Og bare som en analogi da, og litt tullete sagt. Altså, jeg som bruker å gå på kino, så ser jeg bare en film og synes det er artig. Men hvis en regissør, Steven Spielberg for eksempel, går og ser en film på kino, da begynner han å se for seg hele crewet som jobber i bakgrunnen, og hvordan fikk de til effekten der. Hvordan fikk de til en jordskjelve der nå? Jo, det stod mye folk bakom, hele crew bakom dem. Han forstår hva som foregår behind the scenes. Og på en måte så husker han og forstår mye mer. Og hvis vi lager sånne utledningsregler, eller behind the scenes-regler om du vil, som dette her, da forstår vi mye mer, og det blir mindre husking. Neste. I av a ganger x, det er lik a ganger e av x.
Her skal jeg fortelle dere hva min huskeregel er, og jeg synes den huskeregelen god. Kan dere velge om dere vil bruke den, eller lage deres egen? Jeg gjentar. A er en konstant. Stor X er stor bokstav, og det betyr at dette er en stokastisk variabel. Hvis vi ser på E som en operator, og en operator og en forventningsoperator, den virker bare på stokastiske variabler. Og siden forventningsoperatoren, den der, bare virker på stokastiske variabler, så kan du si at pilmetoden går forbi A-en, og virker bare på X-en, så det blir, eller sagt på en annen måte, A-en går utenfor, om du vil. Og det blir bare A utenfor, for E-en virker bare på X. E-en, forventningsoperatoren, virker bare på X, for X-en er stor og en stokastisk variabel. Det er min huskeregel. Men hvis det er riktig, er den regelen der konsistent med denne? For her virker jo en på A også når det var pluss, men her er det gange. Og da, går den, da virker ikke en. Når det er gange her, så virker ikke, da går bare en utenfor. Men her er det pluss. Og da er liksom E plutselig en på A. Er det her konsistent? Jeg husker reglene av det her konsistent, eller selvmotsigelse? Eller? Nei, men da har jeg lyst til å gå ett steg til. Hvis vi går til slutsvaret, så synes jeg det er litt enklere å forstå. For da ser vi at en virker jo bare på X. Og bare på X. For at X-en er en stokastisk variabel. Men det er jo konsistent med denne her, for at en virker bare på X. Og så går det bare A-en utenfor. A-en utenfor. Så det er enklere å se på slutsvaret her. Fordi at forventningen av en konstant er konstanten selv. Min huskeregel. Neste. Forventning av A, X pluss B, Y er lik. Bare tenk dere om nå. Ikke se ned i kompendiet. Løft blikket opp og se på tavla. Og se på denne. Utifra det vi har sagt i de tre foregående. Rekk opp hånda og fortell meg på hvilken måte dere ser for at det skal stå på høyre siden her, blir utifra det vi har sagt før. Forklar deres egen huskeregel på om vi tar summen av to stokastiske variabler med en eller annen konstant foran. Det er ikke så veldig interessant. Men denne stor bokstav, stokastisk. Denne stor bokstav, stokastisk. Og nå skal vi ta forventning av en sum, altså plussen mellom disse to. Hva blir da regneregelen her, tror dere? Basert på de relativt gode, vil jeg si, huskereglene vi har. For dem av dere som hadde matematikk med meg, så lærte vi om pilmetoden. Og pilmetoden, den sier at hvis du har A, B pluss C, så skal A virke på den, og på den, så blir det A gange B pluss A gange C. Det var pilmetoden. Står det gangen der. Rekk gjerne opp hånda og fortell meg på hvilken måte pilmetoden kan brukes for å se hva vi får på høyre siden her. Egentlig uten å faktisk gjøre den tekniske matematiske utledningen, så greier vi å forstå hva svaret blir der likevel. Er det noen som har lyst til å prøve seg? Pilmetoden. E, den skal kun virke på stokastiske variabler, så en skal bare virke på den og på den. Så små bokstavene der, som er konstanta, de går bare utenfor. Med andre ord, hvis en bare skal virke på en x-en der, så får vi.
Og så går an utenfor, for den har ikke noe effekt liksom. En har ikke noe effekt på små bokstaver, bare på store. Da blir det a gange e av x pluss, da blir det pluss, b-en, ja, den går utenfor, og det er bare den store bokstaven som e har effekt på. B. Og vi kan nesten se på E som en linjær operator. Ja, hvis vi ser på E som en operator, skal vi se på at det betyr at hvis du har en sum av to stokastiske variabler inni parentesen, så er det bare å ta forventning av hver enkelt av stokastiske variabler. Og en av konstanter, putt dem utenfor. Er det ganging inni her, så er det ganging der. Er det pluss inni her, så det er pluss her. Men en forventningsoperator, om du vil, som vi definerte i forrige time, har bare effekt, virker bare på de store bokstavene, stokastiske variabler. Ferdig med forventning, la oss gå over til varians. Bruk samme logikk, samme huskeregel og prøv på følgende ting. Hvorfor er dette riktig? Ja, det er helt rett. Dette er riktig, som hun sier, og det sier så alle hører det på videoen. A er en konstant, og A varierer ikke. Er A 37, så er det 37. Det er ingen variasjoner der. 37 er ikke 59 i et øyeblikk. 37 er 37. Og da er det bare en konstant flat. Rett linje. Så spredning av variansen er null. Så skal vi gjøre en artig ting. Der har jeg lyst til å gjøre en mellomregning. Jeg vil gjøre en mellomregning som ikke står i kompendiet, og dere kan velge om dere vil skrive den. Hvordan mellomregning tror dere jeg har lyst til å ta? Jeg har lyst til at dere skal stirre den her i senk, og rekke opp hånda, og fortelle meg hva slags regneregel er det jeg har lyst til å gjøre for å ta den ene mellomregningen her, før jeg kommer frem til det endelige svaret? Ta A ut av regnestykket, ja. Det synes jeg er helt rett. Men jeg ville gjort det helt riktig å ta A ut av regnestykket. Det er rett svar. Men jeg ville gjort det litt av pedagogisk annen måte å si det på. Det er helt riktig både det du sier og det du sier. Men det er egentlig ett ord jeg er på jakt etter. En felles huskeregel for hele greia. Og det er bare ett ord jeg er på jakt etter. Du kan forklare det med en setning eller to eller tre. Det er greit. Men jeg er på jakt etter en setning. En huskeregel. Ett ord. Pilmetoden, ja. Hva er poenget med pilmetoden da? Yes! Blir først sånn, først skal varen virke på den. Pluss! Og så skal varen virke på den, og det er x. Ja, men hva blir den her da? Hva er den da? Null. Og da er det bare variansen som gjenstår. To strekk foran, to strekk bak. Pillmetoden. Jeg har en huskeregel i. En huskeregel for hele, alle så her er en, og forsyne med så gjelder samme huskeregel for alle varer. Helt utrolig. En huskeregel, ett ord. Pillmetoden. Også denne. Ja, skal vi se nå om det her faktisk er sant. La oss ta A gange X.
Søren, kanskje vi finner, kanskje det ikke var sant det jeg sa i stad. Da ser vi om vi finner et moteksempel. Nå slår jeg opp og bare finner variansen. Vi ser en liten ting her. La meg kladde litt på siden. Kanskje dere tror at jeg har lurt dere nå, at det faktisk ikke stemmer at pilmetoden gir regneregler for alt sammen. La oss se. Jeg vil bare skrive opp en liten ting. Nå skriver vi opp det som står på projektoren her, og det trenger ikke dere å gjøre. Hvis dere ikke vil, så trenger dere ikke, for nå skal vi bare konsentrere oss om denne. Det er det vi skal gjøre nå. Denne her. Og så bare skriver vi ned for definisjonen av varians. For den lærte vi om i forrige time, og definisjonen av varians. E av x er lik summe i lik 1 til n av x i var ikke det, minus e av x. E av x, sånn som det her, i andre. Og så ganger p er lik x er lik x i. Tror de akkurat dette kom utenfor for de stakkarene som er på video. Men det som står her er bare p er lik p av x i. Ok. La oss gjøre en ting. Hvis vi ganger denne med a, det betyr at da skal alle plasser der det står x, skal det også være en a. Så da blir det en a her. Og det blir en a her. Right? Men, så det blir x minus a og x minus a der nå, for at alle plasser, eller jeg kan faktisk skrive det her, blir det. Der blir det en annen, for det her x er jo der, så det blir sånn. Der er annen, for det x er der og en a, og x er der, og da må det bli en a. For at alle x'er skal bli bare en a foran. A. A. Uff, det er så mye støvete med kritt frem på tavla her, at det var sånne små krittkorn i halsen. Men nå ser du, her blir det i andre. Så hvis vi gjør en sånn ting nå, skal jeg bare kladde litt på siden her igjen, det trenger dere heller ikke gjøre, men det blir a ganger x minus a ganger e av x-greia her, og så blir det i andre. Da kan jeg sette a-en utenfor, og da får jeg a parentes x minus e, sånn som dette, i andre. Hva som står her da? Er dere enige at dette blir a i andre ganger x minus e i andre? Er dere enige i det? Siden det står ax der og ax der, og så skal den opphøyes i andre. Og siden den opphøyes i andre, så har vi en a der og en a der, og så setter vi den utenfor, men så er det i andre. Men fordi at det er i andre når det er varians, og det var det ikke med forventning. Forventning var bare opphøyd i første. Men fordi at varians er opphøyd i andre, det var error i andre, ikke sant? Det her er jo error. I andre. Ser dere forskjellen på denne og denne? Og hva er forklaringen? Jo, forklaringen er det at varians, i motsetning til forventning, varians har i andre der. Og fordi at, for dette er error i andre om du vil, og fordi at det er i andre. Så har vi den i andre her. Men fortsatt så gjelder pilmetodehuskeregelen, for det er fortsatt sånn at varen bare skal virke på x-en. Og så går a-en utenfor, om du vil. For det var jo det vi sa her, sant? Ja, vi sa at en virker bare på x-en, og så går a-en utenfor. Ja, det er jo sånn. Og det gjelder fortsatt.
For det jo fortsatt sånn at varen virker bare på x-en, og så tar vi bare a-en utenfor. Så pil-metode-huskeregelen gjelder fortsatt. Den riktig. Men det en liten ting til, og liten forskjell på forventning av varians, nemlig at varians har i andre. Og derfor så får vi en i andre her. Så skal jeg vise dere en elegant sak. Og dette her på en måte sånn som ja, grunnen til at jeg refererer til Einstein og Newton og Feynman, kanskje dere ikke har hørt om, men i hvert fall Einstein, det at det de var interessert i, det elegante, symmetriske teorier. Og nå for tiden så går jo Theory of Everything på kino. Det jo filmen om Stephen Hawking. Og jeg har faktisk sett den Stephen Hawking live da i bodde i London på et universitet der, og det var fryktelig artig å være på et foredrag med han og se den i virkeligheten. Men det Hawking og Einstein veldig interessert i, det symmetrier i teorier. Og se om det symmetrier og finne symmetrier i naturen. Og la oss se noe elegansen i teorien her nå. A og B konstanter. Og det kan være alt mulig av konstanter. Det kan være 2, det kan være 17, det kan være 13,2. Men la oss ta et spesialeksempel. La oss bare ta A lik, for eksempel, lik minus 1. For det kan jo være negativt. Det står jo ikke noen begrensning på A og B, det kan jo være whatever. Så hvis vi bruker den regelen der, så får vi at da blir det var av minus x, ikke sant? For da blir jo a'en 1, minus 1. Og det lik, ifølge denne regelen her, så det lik a'en i andre, altså minus 1 i andre, ganger varen uten den konstanten foran. Hva dette? Minus 1 i andre? 1. Hva denne her regelen til? Den sier bare det om at vi tar variansen til en stokastisk variabel, så det samme som stokastisk variansen av den negative samme variabelen. Og hvorfor det sånn? Jo, fordi at minus 1 i andre er like 1. Ok. La oss prøve en liten ting til. La oss prøve her borte, for å se om vi har plass da. La oss bare prøve en liten ting til. Ok, jeg velger fortsatt a lik 1. A lik minus 1. Det velger jeg fortsatt. Og denne regelen her må jo gjelde. For den gjelder uansett hva a og b bare konstant. Så prøver vi. E av minus x blir det her, lik. Ja, men der skal det stå a. Ja, men a jo minus 1. Gange e av x. Så forventning av en negativt stokastisk variabel er samme som minus forventningen til en stokastisk variabel. Fordi at da går bare minusen utenfor. Fordi at minusen jo bare en konstant. Minus 1. Med andre ord. Pil-metoden gjelder alltid. Konklusjon. Pil-metode-huskeregelen gjelder alltid. Punkt 1 og punkt 2. To punkt som vi kan skrive opp på side 142. Så hvis alle slår opp på side 142, så tror vi har litt space der. Helt nederst kan vi skrive opp de to korte huskereglene. Helt nede på siden der nå. Da skriver vi her. Konklusjon 1.
Pilmetode huskeregel gjelder alltid. Pilmetode huskeregelen gjelder alltid. Alltid. Det punkt 1. Pilmetode huskeregelen gjelder alltid. Uansett om det varians eller forventning, den gjelder alltid. Pilmetode huskeregelen. Punkt 2. Det en forskjell når det gjelder egne regler på varians og forventning. Og forskjellen ligger i at vi i varianssammenheng kvadrerer argumentet. Det gjør vi ikke i forventning. Hvordan skal vi skrive det veldig kort? Var har bam-bam i andre, det har ikke e av x. Skal vi skrive det veldig kort? Og da tror jeg at jeg må ha... Jeg skriver toeren her, tror jeg, for da trenger jeg litt lengre plass. Var har bam-bam i andre, mens e av x, om du vil, har bare bam-bam i første. Det bruker vi ikke å skrive første, da, men nå bare understreker poenget at det er første. Det de husker reglene. Konklusjon, pilmetode-regelen gjelder alltid. Konklusjon 2, varians av x, om du vil. Var av x. Var av x har bam-bam i andre, mens e av x har bam-bam i første. Så hvis vi forstørrer opp det her, og ser alt på ett brett. Kanskje litt større, kanskje, så vi ser skikkelig. Dette er regnereglene. Bare ved å stirre og bruke stirremetoden nå. Greier vi å forstå disse huskereglene der? Nei, disse regnereglene der? Greier vi å forstå bare ved å stirre dem i senk, og tenke på pilmetode, husker regel. Greier vi å forstå dette her? Både når det gjelder forventning og varians, i begge sammenhenger, så gjelder jo den, husker regelen. Så jeg vil påstå da, jeg bare hjelper av stirremetoden, for jeg forstår litt hva som foregår behind the scenes. Jeg forstår hva som foregår litt bak kamera. Og siden jeg forstår hva som foregår nå litt bak kamera, så greier jeg bare å stirre seg formene der i senk og forstå hvor de kommer fra. Og hvorfor de som de med. I neste time så skal jeg være her som hjelpelærer og hjelpe dere. Så jeg håper at så mange som kan blir her i neste time og får hjelp av meg og jeg tror det Robin som her etterpå. Da tar vi altså pause.